Hallo, hallo YouTube, og velkommen til en splitter ny episode av Sly 2. Vi hiver oss på grevinnen vi nå. Det vi husker fra forrige episode er at Sly og Murray ble tatt til fange, rett og slett. De er i fengsel. Så nå er det bare Bentley alene, for en gang skyld. Og vi kjører en gang med en film, som vanlig. Og jeg skal være stille under den, som vanlig. It took a sleepless week of data crunching, but I eventually tracked down the location of my friends, locked away in the mysterious towers of Prague. At the moment, they are the unwilling guests of Interpol's most renowned prison warden, the Contessa. While still a criminal psychology student, she entered into a whirlwind romance and married a wealthy aristocrat. Sadly, the union was short-lived, as the general suspiciously died a few weeks after the ceremony. The widowed Contessa put her education and newly acquired estate to work by opening a criminal rehabilitation center. Her pioneering use of hypnotherapy has produced some good results, and subsequently earned her a prominent position within Interpol. My friends are locked up somewhere in the clinic and are slated for the Contessa's Good Samaritan brainwashing. If I don't bust them out soon, they'll be working a 9-to-5 job selling shoes, and I'll be out 2 best friends. Bentley saves the gang. In jailbreak. Yes. Den første episoden her, sånn, altså episode 4, man møter grevinnen i episode både 4 og 5, faktisk. Episode 4, den er litt morsom, fordi her skal man bare være ventelig. Det er litt sånn gøy i starten, kanskje. Men episode 5 synes jeg egentlig bare er kjedelig. Skal vi se. Jeg skal nå prøve å komme opp dit, men jeg liker egentlig bare å få folk til å sove. Shoot, go show. Takk. Jeg liker ikke å drive og slåss mot folk, altså. Hvertfall ikke som Bentley, for han er ikke sånn supersterk. Han må du bare bruke dynamitt på. Her opp her jeg skulle. Jeg er fortsatt veldig usikker på hvor jeg skal egentlig. Oh, shit. Du er dum og teit. Ikke tilkall flere vakter. Ta sov du også. Sånn, stemmer, vi skal over dit. Ta bilder av grevinnen. Åh, nei! Nei, jeg bomma så sykt. Shit. Ja, nei. Sov. Takk. Kommer den vampyr-tingen nå. Dumme vampyr, gå og legg deg. Gå og legg deg, Sanja. Ha det bra. Der får vi håpe at vi ble kvitt alle de dumme vaktene. Her sånn er det sånne statuer som bare sprenger opp, og så kan det gå med vakt ut av den. Og som de gjorde her. Å, det var akkurat det. Shit. Yes. Vi skal helt på toppen nå, vet du. Det er litt vanskelig. Jeg må ikke bli sett av den der. Det er vel også en tank som driver å kjøre rundt her, hvis ikke jeg skal feil. Au, shit, jeg hadde glemt den fellene. Ja, det er glemt. Nå sprenger han ut. Sånn. Jeg må hoppe over de. Oh. Det er ikke like lett å være Bentley hele tiden. Det er det ikke. Skal oppå der. Må bare hoppe opp hit, da. Var det en annen vei opp hit, kanskje? Ja. Jeg kunne bare gått på... Ja, men nå er vi her. Samme av det. Sprette helt opp på toppen. Der! Aha! The Contessa is out making... Der er grevinnen. Wait a second. The feathers on my sleep darts vibrate near sounds. If I maintain my position on top of this parabolic dish, I should be able to hear that frequency at a distance. This is great! If I tag the Contessa with my darts, I'll be able to listen in on whatever she says.
I might even learn where she's locked up Sly and Murray. Yes. Så nå må vi skyte henne. Skal vi se. Jeg drar for. The Claw Gang is falling apart. Spice shipments have all but stopped. Huh. I never would have joined if I'd known it would be this easy to disrupt the plan. At least the Cooper Gang is under lock and key. Their lopsided morality flies in the face of man's inherent selfishness. Ah well. They'll see it my way soon enough. Yes, der sa hun noe. Skal vi se, der er hun nå. Traff henne. Those fools at Interpol. They keep sending me criminals and I keep making money. How come no one ever thought of this before? Hypnotize criminals and force them to reveal where they've hidden their fortune. I'm a genius. If only I had more spice to help me with the hypnosis. Ah, der kommer hun nå. Skyt! That blasted Cooper gang. The fat one. What's his name? Murray. Murray. Yes, Murray. He'll be the first to break. I should spend a few sessions probing that feeble mind. I can only imagine the wealth that gang has accumulated over the years. Hvor blir hun nå? Der, skal vi se. Skyt! Jeg traff. That's like Cooper. Midt i smørenget. Such a complex and rebellious mind. A month or two in the hole should break his spirit. Let him squat there week after week. He's seen that the guards along the wall all have motion detectors. There is no escape. Slowly the reality of his captivity will set in. Det er så teit at hun sier alt sammen. Det er egentlig veldig rart. Men hun er dum. Inconceivable! She's no healthcare professional! Why, that's the most heinous crime I've ever heard of! Putting inmates into hypnosis so they'll tell her where they've stashed their loot! It dishonors both law enforcement and thieves at the same time! I should get to work and figure out a way to break Sly out of the hole! Out of the hole! Så bra sagt! Ok, nå skal jeg ned dit. For Sly... Oi. Sly er jo han som vi redde først. Murray er sist. Det husker jeg fra at jeg har spilt spillet før. Ganske mange ganger i min barndom. Sly er jo faktisk en av de kuleste spillene jeg visste om når jeg var litt mindre. I hvert fall. Men jeg synes det har holdt seg ganske bra. Det er fortsatt ganske kult. Når jeg liker å drepe alle vaktene som jeg sover, så er de liksom ute av verden og sånn. Jo! Shit, legg deg til å sove. Legg deg til å sove! Legg deg til oss! Du! Jeg traff han. Jeg traff de begge. Da får vi double kill. Double kill! Det tror jeg ikke er så veldig dårlig å få, så double kill på... Men det er ikke noe vi skal få da toget tok. Ja, det er kult oppdrag det her. Hvis det er det jeg tror det er. Ja, det er det. Åh, det er så kult. Åh, jeg elsker oppdrag her, ass. Her er toget. Without question, its impact on the prison walls should create a hole large enough for Sly to escape through. Yes. Så nå skal vi faktisk redde Sly allerede, altså. Wow. Han la seg egentlig til å sove. Nå får dere se noe kult. Dette er hackinga. Det er en slags lite minigame. Om jeg kan si det på den måten. Og vi styrer denne tanksen og... Det er litt sånn... Jeg synes det er dritgøy, egentlig. Det er lenge siden jeg har tatt det her nå, ass. Jeg vet veldig godt hvordan jeg spiller dette her, Bentley, så... Jeg synes at du bare skal holde kjeft her nå. Siden at jeg har spilt Sly før, nemlig. Der! Det var 1 av 6. Det verste som kan skje er at vi blir truffet av toget, da er vi døde med én gang. Ja, det skulle jeg ikke ha sagt. Ok, det der var veldig teit.
Den der var så bestilt også. Den ba jeg nesten for. Det var veldig teit av meg å si det der, fordi det visste vi vel på en måte at det skulle skje også. Jeg liker å få deg til å sove. God natt. Forever. Oi, tar du tak på den lille PC-en? Det var da ikke meningen. Skal vi se. Du, din dumning. Nå dør jeg sånn. Skjutt. Oi, nå dør jeg. Det er ikke noe gøy. Du, der tok vi den. Det er vel flere her nede, ja. Vi spurter inn, og så går det bra. Det går ikke så bra. Ok, så har fire til våre neste. Den er helt der borte, faktisk. Bak der er den, faktisk. Ok. Hack da. Der, ja. Oi, der går toget. Toget går bare fortere og fortere og fortere og fortere jo mer jeg hacker, egentlig. Så det er det som er greia. Få toget til å gå så fort at det bare skjører av banen og opp i fengselet der hvor Sly er, da. For Sly skal vi redde først. Murray, ja, vi er nesten uten på hele denne episoden, så ikke helt å være redde for meg. Men vi redder han ned på slutten, nesten. Oh shit, gå inn da. Jeg måtte følge deg. Der skjer. Den blir litt vanskeligere, de hacke-greiene der, altså. That should speed up the train by at least 50%. 50% mer speed. Det er jo ikke gærent, det. Det blir bare raskere og raskere. Etter slutt går jo dritfort. Alle ser at det går fortere, altså. Det ser man jo allerede. Det er litt sjukt at man... Shit. Slutt å skyte på meg. De der har jeg faktisk ikke noe problem med, altså, med. De der... teite slash dumme... Oi! Hva er det? De pilene eller hva det er. De kommer og prøver å angripe meg. Jeg har ikke så veldig mye problemer med de. Sånn egentlig. Gå dø. Sånn. Shit. Bare fortere oss inn, så går det der veldig bra. Shit. Yes, da... Skal vi se. Hvilken vei er det nå? Det er vel den? Yes. Jeg hørte en flaske, men jeg så den ikke, så da får vi ikke ta den. Det er så nervepinne å gå rett siden av toget. Det begynner å gå veldig kjapt. Oi, shit, der går den tilbake igjen. Han snur der, ja. Skal vi se. Oi, her ble det litt vanskelig med en gang. Fordi der skyter vel... Ja, de skyter og beveger seg. Det er litt sånn fireballen, eller brandmur-greiene. Sånn antivirus-shit. Som prøver å beskytte hacking. De gjør ikke en veldig bra jobb da, selvfølgelig, fordi at Bentley, han er jo masterhacker 2000. Det er han liksom eksperten på. Og jeg gleder meg egentlig litt for at du spiller Sly 3, for jeg skal spille det på kanalen her også. Jeg tenkte å spille Sly 2, 3 og 4. Jeg har ikke bestemt meg om jeg skal spille Sly 1 enda. Fordi det har jeg faktisk aldri prøvd, men... Nei, jeg tror jeg skal spille det også, faktisk. Shit, tagsen jo. Den hadde jeg glemt. Han så meg. Au, det gjør vondt. Sånn. Men Sly 1, det får dere nesten bestemme. Dere kan jo skrive i kommentarfeltet på denne videoen. Hva dere syns. Om jeg skal spille det, eller hva jeg skal. Er det mål? Nei, det var det ikke. Definitivt ikke. Skjøtte. Du er teit, en oransje dritt. Bare fort meg og skyte meg gjennom her. Det er de jeg må gå innom for å åpne opp den der greia. Yes, jeg åpnet de begge to nå. Stemmer. Hvis dere ikke skjønte hva jeg mente, så ser dere at det er to sånne... Hva skal jeg si? De platene der, sånn. De åpnet, ja. Sånn, da var det oppdraget her ferdig. Eller nesten da, vi må bare styre Sly og gå ut av fengsel og sånn. Så er den ferdig.
Nei, train jumper. Oppdrag utført. Oi, shit. Jeg tror vi gjemmer oss her. Mens vi gjemmer oss her, så tror jeg vi skal avslutte denne episoden. Husk å trykke like, folkens, og husk å abonner, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra.